Hallo alle sammen, og velkommen til... Nei! Nei, kill me, din idiot! Nei, nei, jeg falt ned i kjæret. Det er ganske glatt på kanten, skjønner du. Så dette er konkurransefredag. En mot en. Ikke noe co-op. Nei, det er ikke tid for co-op. I dag spiller vi Chivalry, Medieval Warfare. Yes, som der ligger like mitt fortsatt. Som to men-at-arms, for at det er en ganske sånn basic unit. Yes. Nei, det er ikke basic, det er skilled unit. Ja, egentlig. Det er passe basic også. Du må være pro. Det er light. Night, sier jeg easy. Jo, ja, passe. Det er heavy saker her. Nei! Benny! Det er ganske heftig fekting på gang. Nei, hvorfor? Alltid så dobbeltklikker jeg ved et uhell, så jeg vet. Jeg veider. Yes! Nei! Yes! Yes! Hvorfor har du to på? Ja. Spar. Ok, best av tre. Er det ikke best av tre? Eller hvordan gjør vi det da? Jeg fikk jo et gratis point på starten da, men... Ja, det telles ikke. Men jeg fikk et point der. Så... Not bad. Så er vi på del 2 nå, eller er vi... Dette er den andre matchen. Ok, greit. Det blir ikke veldig lang video da, så vi får vel ta noe... ekstra materialer, kanskje? Ja. Ikke bra. Nei! Søren. Dette er ikke bra. For noen tamme hyl. Eller seiersskrik. Nettopp. Jeg tror egentlig jeg aldri bruker basic attack, altså... venstre museknapp. Ikke? Nei, jeg bruker den jeg aldri nesten. Eller jeg prøver å gå inn med lunge, og så kanskje... vanlig base attack hvis jeg prøver... Bare gå nærme pitten, altså, Andreas. Det er ikke noe farlig. Jeg kommer ikke til å sparke deg etter. Bare prøv å sparke meg, du, altså. Yes! Jeg parryet for tidlig. Ok, men det her er... Det er den som vinner, for at det blir sånn der victory etter det her, så det her er ikke at jeg har vunnet point 2. Ok. Det blir sånn slutten av runden. Det kan gjøre at videoen blir litt lengre. Dang it! For glory and honor! For glory and honor! Oh my god! Fy faen, forrige filming så påna du meg, og nå påna jeg deg, det er litt fucka. Ja. Litt sånn, uflaksen har blitt sendt over til meg nå. Ja. Ok, så dette er tredje og final. Du nekta å ta med den første filmen, ja. Det var for at jeg ble drept hele tiden, så det var ikke morsomt engang. Hvem er det som ler nå? Jeg. Nettopp. Ok, vi tar bare siste matchen nå, uansett. Og så kan vi vise dere litt botfunn etterpå. Botfunn? Det er ikke noe konkurranseverdig. Nei, men vi kan ta så... Mot hverandre med botter. Ja. Ja, vi tar sånn der, når vi var sånne generaler, vet du. Det var ganske kult. Generalstyle. Fuck you! Heaven!
Greit, så tredje runden blir hevn for deg da. Ja. Men det for sent! Det for sent! Nei, Benny. Nei, det aldri for sent! Men denne gangen det det. Jeg skal ha et comeback! Simpassibru. Impossible. Det det du vil jeg skal tro. Nei! Yes! Vi kan jo også ha det sånn at seerne bestemmer hvem som vant, da. Litt ifra fighting. Begge. Litt ifra fightinga. Ja, ja. Tror jeg det blir siste fighten. Spørs hvor lenge det varer. Begge har 2-2, ser jeg. Ja, for denne runden her. 2 wins, 2 loss. Er det ikke for denne runden her, da? Jo. Så vinneren av runden kan da egentlig avgjøres nå. Nei, søren, du har svingt frem og tilbake, du. Fuck! Ah, greit. Greit. Jeg vant 2 av 1, 3 da. Gjorde det? Ja. Du gjorde det? Jeg fikk 2 victories. Ok. Jeg fikk 2 victories. Ok. Benny synes du vinner. Fordi at vi startet recordet på nytt når jeg tappte. Åh, ja. Ja, du kan få ta et Sparta-kick på meg da. Et Sparta-kick. Ja. Du kan få... Vent, vi må gjøre på den. Sånn. This is chivalry! Nei, vent litt. This is madness! Madness. This is chivalry! Wow! Nei, feil knapp. Jeg skulle hoppe, ikke dodge. Senere en gang, kanskje det blir... Åh! Oh! Oh, det er flott! Det er så fyr, altså. Nei! Jeg tok og blokket alt for tidlig! What the fuck? Nei, hvorfor står jeg roper? Fuck, vi må starte den!